Aha. For skal vi tro oppslag i norsk og amerikansk presse, så har 3 unge gutter fra Asker utenfor Oslo skapt en slags sensasjon innenfor internasjonal plate- og videoindustri. Det dreier seg altså om gruppen Aha. Den melodien som er mest kjent, Take On Me, har nå klatret opp på 7. plass på amerikanernes meget trange hitliste. Og det er i hvert fall norsk rekord. Here's the song called Take On Me by the band called Aha, direct from Norway. Slik blir norske popgruppa Aha presentert av amerikanske radiostasjoner. Her er 2/3 av Aha, Morten Harket og Magne Furuholmen på Manhattan, midt i hjertet av New York. Programmet er så tett at det er nesten umulig å få samlet alle 3. Er det en fordel å være norsk? Ja, det er det. For plateselskapet så er det alltid en fordel at du er unik på en eller annen måte, at du skiller deg ut, ikke sant? Det blir lettere for journalister å vinkle det opp på... Og nordmenn Vi har aldri skiller seg ut. snakket så mye om Norge, vi som vi har nå etter... Så det er ingen som legger skjult på at dere er nordmenn av PR-folk? Bare norske pressefolk, faktisk. Der har vi hatt det. Jo, men Liv Ullmann blir jo veldig lett svensk her i Amerika, mens dere kan regne med da bli norske. Ja, det gjør vi. For det er... Warner Brothers er stolte av å ha et band som ikke er amerikansk og engelsk nå, egentlig. De synes det er interessant, altså. Aha er på PR-turné i USA, for her har de slått igjennom både med singelplate, LP og musikkvideo. Er dere nærmest i ferd med å skrive pophistorie nå som nordmenn? Hvis du skal være litt ubeskjedne. Det må dere være. Ja. Det får dere være. Ja, det er vel første gangen at noen norsk band har vært på amerikanske lister, men jeg vet ikke, altså, pophistorie og pop, det er vel det, kanskje? Når det gjelder USA og pop, så er det alltid snakk om enorme pengesummer. Er Aha en millionindustri? Ja, det er det. For plateselskapet så er det jo blitt det, altså. Foreløpig så har ikke vi sett noen penger, men... Det er en millionindustri i den forstand at det spruter seg ut overalt. Altså, det er jo en verdenslansering, og de har allerede brukt mangfoldige millioner på å lansere det, og regner jo med, håper jo på å få det igjen. Så dere er ikke millionærer ennå? Nei, hva er det for noe? Dere kan fortsatt gå her i gatene i New York uten å bli gjenkjent. Og hvis du snakker med folk i platebutikker, så er det ikke så veldig mange som har hørt om Aha, men det er veldig mange som har hørt om titlen på den singelplata som har gjort en sånn suksess. Hvor lenge regner du med at det blir situasjonen, at dere kan gå som dere vil her? Altså, vi har vært ute i 3 måneder i USA, og før det så var vi totalt ukjente, så man må jo gi det litt tid altså, før det skjer. Men, pluss at New York er det siste stedet som faller når det gjelder sånne områder i USA. Så det er det generelt. Altså. I Los Angeles kan vi ikke gå ute uten å bli gjenkjent. Den statusen dere har fått nå innebærer jo for eksempel at dere bor på hotellet her i New York under fingerte navn. Hvorfor det? Det er bare for å slippe telefonsamtaler fra slitsomme agenter som gjør alle mulige triks for å liksom fremme seg selv. I dag er dere altså i New York. Hvor er dere i morgen? Los Angeles. I Los Angeles. Og så er det resten av verden som står for tur? Ja, for så vidt. Det høres veldig bombastisk ut. Vi skal en liten tur til Norge, så er det England noen dager, så er det Australia og Japan etter det. Pytt, pytt. Er det fare for å miste bakkekontakten i det miljøet som dere har havnet i? Så vi har vel noe særlig miljø. Det er så overfladisk, de miljøene du havner i. Du kommer i selskaper og sånne ting. Bakkekontakten har du i de miljøene som du kjenner, som du er vant til, de folkene du kjenner. Altså. Men når kommer dere til å opptre på en norsk scene? Aner dere det? Nei, det vet vi ikke helt konkret, men vi kommer til å turnere på vårparten en gang. Og da kommer vi helt sikkert til å inkludere Norge, altså. For det vil vi jo selvfølgelig. Lykke til. Takk skal du ha.